Og så legger han labben. Vi kan ikke legge labben over der, vet du, Stuppen. Jeg sitter pent. Å, du er så flink en gutt. Ja, du er veldig flink en gutt. Ja. Jeg må låne den tassen der litt. Låne den tassen. Du lille Stumpen min, ja, du lille rockerskitt. Du er sånn tullebukk, du. Du er sånn tullebukk. Da tar vi den her nede. Ja, sitte stille, ja. Sitte stille. Ja, du er flink. Ja, men da må du sitte stille, skjønner du. Så. Uff, det er som en hengesekk da når du ikke skal være det. Takk, takk. Så flink, da. Han lærte den da, lille venn. Ja, lille Stump. Ja. Du har 5 minutter på hver leil. Å, så flink en gutt. Å, så flink. Har vi tatt 5 minutter på 1 tass, og så har vi 4 tasser. Det blir 20 minutter. Det blir et helvete. Det blir tullete, det. Ja, hun her gjorde det mye fortere enn hun gamle dama jeg var hos før. Hun var flink, hun. Du er flink. Kan du få nammis? Du som er så flink. Jeg sitter litt i Marker. Ja. Du. Ja, du er flink gutt. Men du er en... Du. Pontus. Du er full av mark. Du er full av meitemark, du. Kan du smake en god bit? Du er flink, du. Du var flink, skjønner du. Ja, det var ikke slivlig. Ja. Er du ferdig med den? Nei, en halv tass. Jeg er ferdig med.